En potet mer enn øyet kan se. Den kan variere I størrelse, fasong og farge. Men det faktisk det indre som teller. Mengden vann og tørrstoff. Også sukker, protein og fett viktige egenskaper I våre råvarer. Og her, I den kjemiske sammensetningen, finnes det store ulikheter. Råvarer av ulik kvalitet skal ofte behandles forskjellig og foredles til ulike produkt. Brukes råvaren feil, vil kvaliteten oppleves som dårlig. Produktet blir til unødvendig matsvinn. Det gir dårlig omdømme og økonomisk tap. Men hvordan kan vi se hvilken potet som har 75% vann og hvilken som har 80? Og hvordan måler fettinnholdet I to like store laks? Løsningen å bruke sensorteknologi basert på spektroskopi. Her belyser vi produktet. Noen av bølgelengdene absorberes I kjøttet, mens resten blir reflektert tilbake, avhengig av hva produktet inneholder av fett, vann og protein. Opplysningene plukkes opp av en sensor som videre gir oss en digital gjengivelse av næringsinnholdet og kvaliteten I maten. Vi har nå digitalisert matkvaliteten. Dette skjer fort, på brøkdelen av et sekund, og uten å skade eller påvirke produktet. Målinger med lys gir helt nye muligheter for optimalisering av den industrielle prosessen. For eksempel vil våre to laks med ulik fettprosent gi fiskefiléer av ganske ulik kvalitet og kan sorteres til markedet med ulik preferanse for fettmengde. De kan også foredles forskjellig, hvor den magre passer til røking, og den feite kan brukes til sushi. Med spektroskopi kan all data samles og systematiseres. På denne måten kan man lære mer om hva som fører til kvalitetsvariasjoner, og hele verdikjeden kan forbedres. Vi I Nofima jobber med å videreutvikle teknologien og dens bruksområder. Målet mest verdi ut av råvaren og minst mulig matsvinn.